Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. Du trenger ikke å være spesielt interessert i kameraer for å få med deg at det har kommet utrolig mange nye speilløse fullformatkameraer ut på markedet det siste. Sony har sin A7-serie, Panasonic har kommet ut med S1-serien, Canon, EOS RP og EOS R, og Nikon sin Z-serie. Det kan virke litt overveldende noen ganger, så i dag skal vi dedikere litt tid til å forklare hypen rundt fullformat, hvor og når du kan få bruk for et fullformatkamera, og når du gjerne kan klare deg uten. Vi har også laget en episode om mellomformatkamera for de som vil få med seg det. Og med oss i dag har vi med tre eksperter på området. Hvis dere har lyst til å introdusere dere selv, kan vi begynne med deg. Ja, jeg heter Henrik og jobber hos Interfoto, og har også god erfaring med testing av kamerautstyr fra Fotomag. Ja. Ja. Jeg heter Tom Erik, jobber på Interfoto, Sony-spesialist og nå Panasonic-spesialist, så har gjort litt speilløst. Litt ekspertise der. Kanskje. Jeg heter Arash, og jeg jobber på Foto.no og Interfoto faktisk, begge avdelingene. Er en musikkfotograf, og er en Leica junkie, og en Lumix Scandinavian europeisk ambassadør. Og vi kan da egentlig forklare forskjell mellom si fullformat og de andre systemene. Hva er, hvis du tar størrelsen på bildebrikken, hva får du av de forskjellige? Hvis noen vil bare sånn enkelt forklare hva et speilløst fullformatkamera er for noe. Ja, speilløst fullformatkamera er i utgangspunktet et kamera som har en fullformatsensor som ikke har en speil. Hva det vil si i praksis betyr jo at du slipper det leddet hvor du har et speil som skal da vise hvilken brennvidde du har på objektivet ditt, og lyset treffer rett på sensoren. Og det gir seg, det gir også fordeler og noen ulemper. Mm. Gjør vi det? Hva er fordelen av ulempene? Nei, en fordel er jo at kamera kan hele tiden følge med på hva bildebrikken faktisk ser. Så du kan få funksjoner som øye-autofokus, objektgjenkjenning, sånne type ting. Og ulempene, hva er det for noe? Nei, ulempene var jo mer i gamle dager da, hvor du hadde et autofokussystem på speilrefleksene som var veldig, veldig bra. Det er jo for så vidt fortsatt bra, men de speilløse kameraene har jo tatt igjen veldig, rett og slett på grunn av dataprosesseringskraft. Det er jo noen ganger det er snakk om batteritid også, har jeg fått med. Ja, det er jo også en ting. På den andre side så begynner det å bli såpass greit å lade disse speilløse kameraene med for eksempel en powerbank. Nyeste kameraene har USB-C-inngang, så du bare plugger en powerbank, og så kan du lade. Hvis du skyter i studio, så kan du bare bruke tether-kabelen, og så får du strøm med signalet. Mm. Batteriene har jo også begynt å bli ganske store på de speilløse kameraene. Ja, særlig på ny Panasonic S1-kameraene. Mm, de har jo bra batteri. Mm, absolutt. Ja. Noen ulempe. Jeg har en liten ulempe for noen. Og Arash kan jo sikkert kjenne seg igjen hvis han skulle dratt på Burning Man-festivalen eller noe sånt. Mm. Der tror jeg ikke du hadde byttet optikk. Hvis du hadde kjørt speilløst. Nei, ja, sin speile beskytter jo. Ja, til en viss grad i hvert fall. Ja, så, ja, ish. Bildebrikken er i hvert fall ikke på hele tiden. Også når du ser i søkeren på speilløskamera, så er jo bildebrikken på og blir varm. Kan ha litt utslag på, altså når den blir varm, så blir det mer og mer støy. Men så, særlig for de som er naturfotografer, tenker jeg, som driver og sitter i skjul og bruker egentlig kamera som en slags kikkert, så er det egentlig fortsatt veldig greit med speilrefleksen. Der kan du jo, trenger ikke å ha på kamera for å se hvor den der ulven er. Eller hva du skal. Ja, ja. En ulempe som jeg egentlig, som det har tatt for meg veldig lang tid å egentlig falle for hele speilløs-trenden, hvis vi skal kalle det, er for at jeg har slitet med å bli glad i de speilløse kameraene, for jeg synes de har vært fysisk veldig små. Og for mange så er det en stor fordel, men når formatet på brikken er det samme, så blir jo ikke objektivene nødvendigvis mye mindre. Så når du har da et veldig ganske så lite kompakt kamerahus med fremdeles like stor optikk som speilrefleksen, så er vektbalansen ganske ujevn, og hvis du har litt store hender, så synes jeg det kan bli litt sånn, ja, litt, ikke like behagelig arbeidsverktøy, i hvert fall når du jobber med det yrkesmessig da.
Så det er, men det har jo endret seg nå med blant annet Leica SL som kom for i 2015 og nå Panasonic Lumix S1-systemet som jeg har falt veldig for da. Ja, jeg har også falt veldig, veldig for det. Og så kan man jo også tenke litt annerledes. Sånn, tidligere så måtte man liksom ha så lyssterk optikk som mulig, mens nå som signalprosessering og sånn har blitt mye mer effektivt, så kan man jobbe med høyere ISO-er på ganske like resultater som før, og dermed velge mindre optikk. Kanskje gå for blende 4 objektiver i stedet for blende 2,8. Og da kan det jo fortsatt være hendig å ha de små systemene for de som liker å ha det lett, da. En annen fordel som jeg kom på farta er at i gamle dager så var du jo veldig låst når du kjøpte optikk til et kamerasystem, så var du nødt til å bruke det kamerasystemet hele tiden, men nå med speilløs så kan jo du med adapter bruke alle typer nesten objektiver om hverandre, og det gjør at verdien i å investere i optikk øker jo noe mye mer enn det var før. Og det er klart, du får ikke like bra ytelse med noen kombinasjoner, men du har i hvert fall muligheten til å kunne bla fram din gamle Voigtlander-objektiv som du har gitt opp for flere år siden, og plutselig så skinner den. Det nye, blant annet Panasonic SN for eksempel. Og det er sånn, det gjør at en del klassiske gamle objektiver blir noe mer hot på brukmarkedet. Og der kan man jo finne fram gamle, fine objektiver, som ikke nødvendigvis er de skarpeste, men som har karakter. Ja, det er masse funn der. Nå av de siste har jeg egentlig brukt mer gammel, rar optikk på kameraene mine enn jeg har brukt originaloptikk. Ja. Det er veldig, veldig moro, og du finner ting til altså, 100 lapper, både på Finn og på eBay. Liksom. Det er veldig moro. Ja, da kan man begynne å skru fra hverandre objektivet, og begynne å leke litt med det, og sette det sammen igjen og se hva du får, uten at det koster skjorta. Liksom. Ja, ja. Eller moro. Men en annen fordel som jeg kom på nå er at det du ser i søkeren på speilløse systemer, er jo, det er jo det du får. Så du kan også, du ser jo hva bildet blir før du fanger øyeblikket, på en måte du får en indikasjon på hvordan det kommer til å bli. Ja. Og det gjør at det er mye morsommere å leke med dybdeskarpheter og ja, den type fotografering. Da. Det blir mindre prøving og feiling. Litt, ja. Så, sånn, du kommer ikke hjem etter å ha tatt bilder og så, oi, der var hvitbalansen og egentlig eksponeringen helt feil. Så du ser det i søkeren før du trykker på knappen. Ja. Og hvis vi skal da gå inn på et fullformat kamera versus da jeg sier et Micro Four Thirds kamera, hva er fordelen og ulempene ved å ha en større bildebrikke? Du får jo mye bedre ytelse, spesielt når det gjelder lite lys. Du har jo en flate som er større, så den tar jo opp mer lys, og så har man jo stort sett mer dynamikk også i de større brikkene, og mer informasjon per piksel. Så hvis du jobber mye med lowlight, så mener jeg at det er full frame som gjelder. Fordi at, som Tom Erik påpeker, da, er at du, når du jobber med dårlig lys, så er du helt avhengig av å kunne ha best mulig kvalitet på ISO-er over 1600, 3200 til og med 6400, og over det også. Og da er jo, det er en fysikk vi snakker om her, det er en brikke som er dobbelt så stort, så det sier seg selv at du vil få bedre kvalitet. På en annen side, så jeg er delvis enig. Og lowlight, hvor det er bevegelse, så vil jeg tørre å påstå at full frame rocker alt annet. Men driver man med si, arkitektur, fotografering og natur som ikke beveger seg noe særlig, så er det lettere å stabilisere mindre bildebrikker, sånn at man kan kompensere for mye av det lystapet med overflaten med å ha lengre lukketider. Da vi hadde den der nye Olympusen på test her, så jeg klarte vel 12 sekunder på 14 millimeter eller noe sånt, håndholdt. Du dro vel 14 eller noe sånt? 15 sekunder klarte jeg på 12 millimeter. Men den Olympusen, hva slags størrelse er det på den? Ja, det er Micro Four Thirds. Det er Micro Four Thirds, Vi snakker om NMX. Ja, den nyeste, den svære beiste. Ja, svære beiste. Den er rå, altså. Ja, så da, altså med 12 sekunder, da kan man dra inn veldig mye lys, altså. Men bare være obs på hva er det man skal fotografere, og da er bevegelse i mitt hodet et viktig punkt der, altså. Ja, og det er også, jeg har sett mye på det angående med tanke på blenderåpning, og hvordan si blenderåpning F2.8 ser jo annerledes ut
på et fullformat enn på et Mark IV Third, for eksempel. Mm. Ja. Kan du forklare hvorfor det er sånn? Det er også fordi at du har et fysisk brikke som er større, som gjør at hvis du skal få den samme looken, altså den samme dybdeskarpheten, så må du nesten gå enda mer ned da. At du må kanskje gå ned til 1-2 på en Micro Four Thirds for å få den samme effekten. Jeg har ikke helt tallene i huet akkurat på hva som funker, men det er sånn som hvis du går et hopp og for eksempel sammenligner mellomformat med fullformat, så er jo 2-0 er jo enda mer vanskelig å treffe fokus enn på, på en mellomformat enn det er på en fullformat. Mm. Ja, ja. Det er rett og slett fordi at du, la oss si du skal ta et headshot da, av en eller annen person, så vil du jo at for eksempel at hodet skal fylle ut hele bildet. Hvis du bruker da en 50 mm på et fullformat kamera, så kan du stå ganske nærme. Mm. Og jo nærmere du står, desto tynnere dybdeskarphet får du. Mm. Hvis du putter det samme objektivet, bare med et sånt dumt adapter uten glass på et Micro Four Thirds kamera, så må du stå veldig mye lenger unna for å få det samme utsnittet. Mm. Så dette med å regne om dybdeskarphet og brennvidde i forhold til forskjellige formater, det, altså optikken er den samme uansett. En 50 mm 2.8 er det samme. Mm. Ja. Uansett hva slags format du bruker, det er bare at du selv beveger på deg. Mm. Ja. Og det er det at du beveger på deg som endrer perspektivet. Ikke det at det er andre brennvidder. Eller, at brennvidden er liksom brennvidden uansett. Mm. Ja. Ja. Man liker jo å tenke, eller det er veldig mange som liker å tenke at vi bare regner om, og så blir det riktig, men det er jo ikke helt sant. Nei, ikke helt, men på en annen side, hvis du for eksempel har en Panasonic 42,5 mm 1.2 på et Micro Four Thirds kamera, og så tar du et bilde med det, og så står du på helt samme stedet, så henter du et Canon 5D Mark 4 med en Canon 85 1.2, og så justerer du blenderen på den til 2.4, og tar det samme bilde igjen, så vi ser det helt likt ut med din skarphet og sånt. Så lenge ikke du flytter på deg, da har du ganget brennvidden med to, og du har ganget altså blendertallet med to, men du står på samme sted. Alternativt, ta en 50 mm på begge kameraer, står på akkurat samme sted, så har du et større perspektiv på fullformaten, men samme dybde. Det er en veldig vanlig misforståelse, det at du liksom kan zoome med føttene, eller at dette endrer seg på en eller annen magisk måte, men det gjør ikke det. Mm. Og det å stå på et sted med en zoom, og zoome inn, det er akkurat det samme med tanke på perspektiv og sånn, som å beskjære bildet etterkant. Jeg dro frem en liten app her, så jeg kan plugge den med en gang. Det er Fotopils. Ja. Så da dro jeg opp en Olympus og en Canon 6D Mark II. Satt på 35 mm brennvidde på Olympusen altså, med blender 1.4. Fokusen så på 1 meter. Da har vi på Olympusen fokus fra 0,98 meter til 1,02 meter. For å tilsvare det, så er vi på 70 mm på blender 2,8. Ja. Samme avstand. Ja. Så det er et sånt mattestykke man må gjøre i hodet. Det er lov å jukse med app. Det er lov å jukse med app. Ja. Men eksponeringen blir heller ikke annerledes. Hvis du har en 51-4 på et Micro Four Thirds kamera, og så har du en 100-1.4, bare sånn for at det blir det samme utsnittet da, på et fullformat kamera. Begge er 1.4, eksponeringen blir da lik. Blir lik. Ja. Nå samler jo et fullformatobjektiv, samler jo mer lys på en fullformatbrikke, sånn egentlig. Men det betyr jo ikke det at eksponeringen blir annerledes. Nei. Brikka får totalt en større lysmengde. Det har bare innvirkning på ISO-ytelse egentlig, ikke at eksponeringen blir noe annerledes. Skjønner. Og da kommer lukkertiden igjen. Ja, da kommer lukkertiden igjen. Samme lukkertid. Du kan jobbe med lavere lukkertider på kortere brennvidder. Ja, altså man følger den ja. Gamle regelen med å holde lukkertiden det samme som brennvidden sin for å få ting skarpt. Uten bildestabilisator. Nei, det blir det. Altså, hvis du bruker den gamle regelen og med en 100 mm på fullformat, så skal du ha 100 sekund, men du skal samtidig ha 100 sekund på en 50 mm på Micro Four Thirds. Må du det? Ja, det må du. Det må jeg teste. Ja. Det er jo, vi skal gå over på hvilke av de forskjellige kameramerkene, fordi som jeg forstod det, så var det Sony som kom ut med det første speilløse fullformat kamera. Ja.
Og etter det ja, så nei, har... det stemmer ikke det helt tatt. Okay. Det er jo Leica for mange, ja. Mange ti år siden. Ja, okay. Helt klart. M-systemet har jo eksistert i 80 år eller noe, og det er jo det, er jo det som er det første speilløse. Og du skal faktisk vite en ting, at Leica var også det første merket som lagde første autofokuskamera, men de valgte å droppe det. Hvorfor det? Nei, det må nesten spørre dem. Jeg tror de mente at autofokussystemet var ikke verdig nok til den optiske kvaliteten. Derfor så valgte de heller å prioritere kvalitet på bildet enn ujevn autofokus. Mm. Jeg vet egentlig ikke detaljene rundt det, men jeg bare vet at ja, det ligger en historie bak der da. Men hvis du tar alle de merkene som er ute nå da, eller alle de kameraene for forskjellige merkene. Digitale speilløse fullfokuskameraer. Ja. Det er sånn ut. Poenget mitt var at etter at Sony kom ut med sitt, så kommer alle de andre merkene en etter en etterpå. Hva er... hvis du ser på speksene, så ser det for så vidt veldig mange ganske like ut i forskjellige prisklassene. Hva er liksom den største forskjellen nå? Du får jo bra resultater fra alle kameraene. Ja, ja. Mm. Absolutt. Bildekvaliteten er bra overalt. Ja, ja. Det finnes jo ikke kameraer som tar dårlige bilder lenger. Nei. Det finnes bare fotografer som tar dårlige bilder. Bruker feil. Vi er jo kjempebortskjemte. Det er jo det er veldig mange modeller, men det vi kan, jeg tror alle her i rommet kan være enige om, er at forskjellen er at Sony har fått et fantastisk forsprang, og siden de produserer sensorene selv, så vil jeg nesten si at de ligger nesten en generasjon foran de andre. Men nå har andre merker som blant annet Panasonic kommet veldig sterkt på banen, så de skal få en god konkurranse fra dem. Mm. Og Canon og Nikon, de har gitt ut bra førsteforsøkskameraer. De henger litt etter, må jeg si. Nå er jeg veldig subjektiv her. du har jo rett også, rent teknisk. De kommer jo senere. Ja, og, Perle, og det som er fordelen nå er jo at... Sony gjør det veldig, veldig bra, fordi at de utvikler sine egne sensorer, og ja, de leverer også sensorer til andre merker. Ja. Ja. Men her kan det sikkert Tom Erik tilføye litt mer. Ja, kanskje det. Altså, jeg er litt enig i at Sony kanskje ligger litt foran, men egentlig bare på autofokus og antall objektiver. Ja. Og jeg tror det grunner nå, vi har jo ikke noe inside information og sånn, men jeg tror det grunner i at de har jo lang historie med elektronikk, at de har peil på prosessering og signalprosessering og så videre, sånn at de kan jo bruke mye av den kunnskapen i kameraproduksjonen deres. De har sikkert hentet inn litt ekspertkompetanse fra andre divisjoner i hele konglomeratet, holdt det på å si. Det, og litt det samme har Panasonic. Ja. Sånn at når de kom ut med sitt første nå, så var det et mye mer ferdig produkt, føler jeg, enn også første til Sony, men jeg tipper de ville bare få det ut på en måte for å vise at vi klarer faktisk å lage et fullformat speilløst. Ja, altså, de ville jo komme ut med et nytt et nå, S1H, ja. Som er det første speilløste kamera med 6K, hvis jeg har forstått det. Yep. Det blir spennende å se hva spesifikasjonene på den 6K-modusen blir, hvor lenge den kan ta opp og så videre. Ja. Så det blir utrolig. Og hvordan den håndterer varme. Ja, for det er jo noe av det store problemet som Henrik nevnte i stad med fullformatsbrikker som skal stå og gå hele tiden. Det er jo varmeutvikling til de grader, ikke sant? Så, det er en av de største utfordringene med kameradesign for tiden. Det er varmeutvikling. Ja, så de skal bli mindre og mindre. Også. Særlig med tanke på video. Ja, ja, de første Sonyene hadde jo ekstreme problemer med varme. Mm. Nå så er det jo en helt annen greie. Testet, ja, fordi de har sagt med den nye Sony A7R 3? 4? Ja, 4, ja. 4, at det ikke skal, det skal bare fortsette å ta opp uendelig. Ja, jeg testet det med A6400 som kom ut for litt siden, og den stoppet vel ikke på 2,5 timer eller noe sånt, og da gikk batteriet tomt. Ja, så problemene blir på en måte løst. Ja, teknologien går fremover, ikke sant? Men det virker som, har jeg forstått, at det er veldig hard konkurranse nå mellom merkene. Ja. Jeg tror det bare blir viktigere å gå litt mer i sømmene på de forskjellige produsentene. Altså, med mindre man har en svær objektivpark, så er det jo lettere å gå over på det systemet. Fordi de adapterene som Canon og Nikon selv lager, de fungerer mye bedre enn et tredjepartsadapter. Fordi det er jo språk inni her. Hvis man tenker på det som språk, så snakker objektivet et Canon-språk.
med gamle EF, ikke sant? Da snakker det EF-språket. Mm. Metabones og Sigma og sånn må jo finne ut av det språket og så oversette det til Sony-språket, ikke sant? Mm. Mens hvis Canon EOS R-språket er veldig kompatibelt med EF-språket, fordi det Canon som lager det, ikke sant? Så det jo en liten fordel hvis man har ekstremt mye utstyr til sin brand, men tar man bort det, så ser man jo at det litt sånn nisjete greier inni alle disse her kameraene. Kanskje mer hos Panasonic og Sony, hvor Panasonic alltid har vært gode på video, er jo en ting. De er også et selskap som virkelig trøkker inn funksjoner i kamera. Du har liksom focus stacking, du har multiple exposure in-house på en måte, og du har alt mulig rart. Sony har en nisje på at de er ekstremt gode på autofokus, og de har helt klart den beste teknologien på øyeautofokus og tracking rundt det. Og tracking generelt, ikke sant? Så da kan man tenke litt at hva slags grener er jeg holder på med innenfor video og foto, og så prioritere det merket som har de nisjene som du trenger. Det ikke noe tvil at det en vanskelig... Altså, vi har jo et luksusproblem, i hvert fall for en som har lyst til å begynne med foten og som ikke har noe objektive, som Tom-Erik nevnte i sted, så er det er ganske vanskelig å velge systemer, for det så mange bra systemer. Mm. Vi forbi den tiden hvor du hadde bare Nikon og Canon, og så hadde du litt sånn imsemerker som ikke ble tatt nok seriøst. Nå er jo alle merkene veldig, veldig bra. Så det man må gjøre, rett og slett, er at man må lage en sjekkliste på hva dine behov, og så lage en liste over det, og så sjekke de forskjellige produsentene, og så krysse av det som oppfyller dine krav mest. Og så velge det siste, og da 99% sikker på at du vil uansett bli veldig fornøyd. Ja, det går nesten ikke å gjøre en bomkjøp nå. Altså. En ting jeg føler veldig overvurdert nå, som folk fokuserer kanskje for mye på, det bildekvalitet. Mm. For alt er bra. Som for folk flest. Ja. Problemet der at folk er veldig opptatt av speks og bildekvalitet, men de får ikke det fram, for de printer ikke nok bilder. Nei, for det går jo på Instagram og Facebook, uansett, og da ser du ikke så stor forskjell. Altså. Ser du 60 megapiksler på Instagram? Er det sånn det? Ja, hvis du beskjærer veldig mye, så jeg er jo gjerne sånn at jeg går gjerne rundt med fast i vinklet, så beskjærer jeg mye, selv om jeg bare har 24 megapiksler på hovedkameraet mitt. Ja. Så du er litt lat, med andre ord? Ja, hvis du får gå litt en tight zoom på, så tar jeg en ordentlig fast optikk, vet du. Men for å fortsette det der med, holdt jeg på å si, bildekvalitet, litt oppskrytt kanskje, for det bra overalt, så vil jeg si at det som kanskje mest undervurdert når folk skal kjøpe seg nytt kamera og nytt system, det hvordan kamera holder i hånda. Der det kjempestor forskjell, og dette og det jo bare subjektivt. Ja, det må man prøve. Ja, og så burde man egentlig tenke mer på hva slags objektiv har jeg lyst på, før man begynner å tenke veldig på kameraer. Synes jeg. Objektiv er egentlig viktigere enn kameraene. Ja, det har det alltid vært. Det har jo mye lengre levetid. Har du lyst på en 2870 F2, så er det bare Canon som har det. Mm. Og det er et dritstil objektiv som bare Canon har. Og det ingen som kan matche det på noen måte. Det jo svært og tungt og dyrt og sånt. Og så kan man jo si sitt om at Canon henger litt etter på andre ting på kameraene sine. Litt gammeldags teknologi og sånt, kanskje, men det går jo å finne rykter om nye ting derfra. Som er veldig spennende. Nei, men jeg opplevde at liksom de som bruker Canon-kameraer, de sier at det et eller annet med bildet som bare ser fint ut. Ja. De klarer liksom ikke å forklare hva det er, men det er bare et eller annet med bildet som gjør at det er ingenting som kan måles. Det er jo kjempesubjektivt, så det er, ja, det er jo veldig... Og det er sånn, du kan gjøre en blindtest på bilder fra alle de forskjellige kameraene. Mm. Og det er mange som sier at du kan se forskjell, men... Det er vanskelig. Det er veldig vanskelig. Og så har det litt med... Jeg tror det kanskje også har mye med hvordan man faktisk behandler bildene sine i etterbehandlinga. Ja, liksom, hvor er man vant til å pushe det og dra det og liksom tulle og tøyse med filene? Du kan ikke gjøre det akkurat det samme på en Canon og en Nikon og få det samme resultatet. Nei. Så man må liksom omstille seg hvis man bytter brand til ok, nå må jeg bare ikke dra disse sliderene sånn som jeg vanligvis gjør det. Nå må jeg liksom vurdere bildet på en ny måte. Da. Mm-hmm. Og finne ut hvordan jeg nå vil redigere bildet.
Ja, du må rett og slett tilpasse arbeidsflyten inn i forhold til verktøyet. Ja, men det jo ikke noe vits å snakke om det hvis ikke man har en kalibrert skjerm, for eksempel. Nei, absolutt. Men vi jo skikkelig banedyr i hele gjengen, så det, det jo ikke så rart at hvis man har jobbet på en måte i for eksempel Lightroom i alle år med et merke, og så bytter du merke og så oppfører ikke ting seg som du er vant til. Det, det jo ikke noe rart det. Ja, mange fikk jo sjokk da Fujifilm kom ut med ekstransensoren, og liksom inn i Lightroom og var det her? Det var jo dårlig i starten, det må vi være ærlige på. Men nå er det jo ikke dårlig lenger. Nå er det bare at folk skarper opp feil i Lightroom. Ja, det er det. Ja. Eller Adobe har vel en feil standardinnstilling, kan vi vel kanskje være enig i. Hvilke kameraer er det i speilløs fullformat-kategorien som vi har å se frem til i løpet av høsten? Som vi vet om, i hvert fall. Det er to stykker. Ja, det er men er det rykter om noen flere? Ja, ja det er det absolutt. Ja. Jeg leste her at Sony nå hadde registrert 4 nye kameraer i Japan. Så det er mange som mistenker at Sony kommer med 4 nye kameraer i år. Kom ikke de nettopp med 3 kameraer? Ja, de kom ut med A6400 tidligere i år med en E, og så kom de ut med A7R4 nå, som blir tilgjengelig i august. Og så er det jo mange som venter på A7S'en da. Jeg synes det er litt rart at de hoppet over 3'eren på en måte. Hvis det er det de gjør. Ja, for det er jo liksom samme, det er jo der med versjon 3 av A7 og A7R, hvor du liksom har fått bedre grep, joystick, større batteri, bedre søker og så liksom alle de tingene der, og det mangler du med S'en. For det er fortsatt S2 som er litt, virker jo litt utdatert på mange måter. Jeg tror det henger litt sammen med at Panasonic har kommet på banen, og jeg tror det ble litt bedre enn de hadde forventet fra Sony sin side, så de tenker vi må bremse opp litt, og så må vi utvikle litt neste A7S. Det er noen Sony-ingeniører som sitter og jobber frenetisk med 6K-video på A7S 3. Og, ja, det er noen smartinger der inne. Det må vi få til. Det må skje. Men, altså, det er ingen tvil at høsten blir kjempespennende. Vi skal få Panasonic SNH, som på papiret ser helt fantastisk ut. Det blir veldig spennende å se hvordan det blir i praksis. Leica skal slippe ut SL2, som kommer til å bli veldig, veldig bra. Ja, det tviler jeg ikke på. Nå får du veldig lurer ut. Det er en veldig god magefølelse, men det stopper deg. Og så må vi jo få Nikon og Canon på banen og gi ut Pro-modeller. Fordi til... Ja, det har jo begynt å gå rykter om en Nikon Pro-modell nå i hvert fall. En D5-erstatter. Så jeg tror nok det kommer noe bra der også. Hvor du rykter om sånn, de sier jo noe 70 megapixel monster fra Canon. Ja, det også er noe rykter. Det kan jo bli veldig interessant. Det... Og så er det jo en liten tradisjon for lanseringer før OL og sånn. Ja. Vi har jo et til neste år. Ja. Det stemmer det. Er det sommer eller vinter? Sommerol i Tokyo. Sommerol i Tokyo, hjemmebanen til de fleste kameraprodusentene. Hvem skal stille med kamerane der? Ja. Det er spørsmålet. Ja, og man, altså for min del som har vært Sony-produktansvarlig her hele veien, så altså, de lanserte jo en 400 mm for ikke så alt for lenge siden. Nå kom det en 600 mm og en 200-600. Ja. Så de fyller jo opp den der lange tele-line-upen sin nå. så det kan jo også hinte til en A9 Mark II, ikke sant? Det ligger i kortene. Det ligger litt i kortene at det kommer en A9 Mark II før OL. Ja. Så jeg håper på en spennende høst med Ani Mark 2, ACVS 4 eller 3 eller hva de kommer til å kalle den, og kanskje en erstatte for RX1 R Mark 3 eller noe sånt. Det var dritt kult. Tenkte jeg en kompakt kamera med 61 megapiksel. Det var sinnssykt. Så må ikke vi glemme Sigma da. De kommer full frame superkompakt, som kommer bli veldig spennende, og da kommer vi inn i det annet tema som jeg personlig jublet veldig for Fotokina i fjor, var jo Elmand-alliansen, som er nok, vil jeg si, noe av det mest spennende som har skjedd i kamerabransjen de siste 10 årene, faktisk, vil jeg si. Egentlig. For det er et offisielt allianse nå mellom Leica, Panasonic og Sigma, som gjør at du kan bruke kamerahusene og objektivene med samme fakning om hverandre. Og det gir jo... Slipper adaptere. Helt riktig. Ja, du slipper adaptere hvor en tredjepart som egentlig ikke, altså, ikke har fått offisiell informasjon for å oversette mellom de språkene, ikke sant? Men har, at de har samarbeidet på ordentlig, og de deler informasjonen, og det skal jo funke helt sømmeløst sammen. Ja, Panasonic Olympus gjorde vel liten greie der, eller det var en enighet rundt Micro Four Thirds i hvert fall. Ja, det gjorde det. Men det er kult å se det skje i fullformat også. Ja. Der,
Det gir jo et hav av muligheter nå. Ja. Hva heter den nye Sigmaen som skal komme ut? Det FP? Jeg mener det var FP. Dette burde jeg egentlig... Når det den kommer egentlig? Det var ikke det snakk om høst, oktober? Ja. Oktober, september, oktober. Ja. Så de har vel også... Ja, det vel den filmvarianten deres, mener jeg det skal være, at den litt sånn modulær eller et eller annet. Ja, det en sånn liten plass som du putter ting på. Rare greier. Litt sånn som Hasselblad og Phase One har fungert. Og litt Fujifilm. Med GFX 50S, bare ikke... Ja, og, ja, der har du liksom søker og litt sånne små ting, men, ja, men at du kan at det mye mer modulært da. Ja. Så det spennende. Veldig så med, spennende. Med andre ord, det veldig mye å se frem til. Ja. Og ja, dette her jo bare starten av hva den teknologien her kan by på, for alt opp til nå har jo egentlig bare vært å komme opp til et nivå som faktisk brukandes. Mm. Ja. Jeg husker første speilløst kameraet mitt, jeg bytta fra Nikon D et eller annet til, og det var en fullformat Nikon. Jeg bare, faen, jeg orker ikke å dra med meg denne greia her rundt hele tiden. Så jeg bytta til XE1. Og det var jo det var en artig opplevelse. En sånn søker som sikkert hadde 25 bilder i sekunder, ikke sant? Massiv lag. Og det var, ja, 30 tror jeg. Tok jo helt av. Kunne jo ikke time noe som helst, så jeg framet, og så flyttet jeg. Og dette er utvikling som har skjedd nå på 2 år, 3 år? Nei, dette her var vel i 2012 eller noe sånt. Ja, ikke sånn, det er jo 2012, litt flere år. Ja. Men det er jo, jeg hadde liksom et kamera som du kjøpte for 3 år siden, blir jo nesten utdatert nå, fordi det skjer så mye. Ja, det er jo helt utrolig at jeg kan si hvor crap det var på den tiden der. Ja. Og så var det bare i 2012. Ja. Ja. Du, det er liksom, når vi har snakket mye om gamle dager også, så det er på en måte, det er ikke lenger tilbake for at det skal være gamle dager nå. Nei, det er ikke det. Det er litt rart. Ja, det er veldig merkelig. Påpeker at vi blir eldre. Ja. Noen av dere får jo grå hår etter hvert også. Allerede. Vært der lenge. Den store tingen som kommer til å skje fremover er at du får datahjerne og intelligens i kameraene. Sånn som vi ser med Sony med øyeautofokus og smart fokus. Også øyeautofokus på dyr er kjempekult. Det skjer datahjerne i kamera som analyserer motivet og som skjønner hva du har lyst til og som leser fokus og sånt. Lære av mobilindustrien, rett og slett. Computational photography. Firmware-oppdateringer og sånt kommer også, så det blir stadig bedre og bedre. Det har jo for mange år siden begynt jo Fuji med å være best på det. Ja, og nå, men nå har jo mange begynt å følge etter og bli veldig, veldig gode i også. Ja, Panasonic har også vært veldig gode der, sånn med hvordan de har oppgradert GH-serien med Sony. Firmware med tidene. Sony har kanskje vært litt mer tilbakeholden på å implementere nye funksjoner i gamle kameraer. De siste årene har de virkelig vært på hugget, synes jeg. Ja, absolutt. Ja, den store oppdateringen til A9 og A7 III og R3, det var ganske heftig, altså. Det jeg skulle si var at jeg tror vi også samtidig, hvis vi går tilbake til temaet angående fullformat, så jeg kan huske tilbake til 6-7 år siden, så var det veldig sånn, jeg husker det var liksom en viktig del av salgsprosessen når man snakket med kunder, er at hvis du skal ha best mulig bildekvalitet, så må du ha full frame. Det er ferdig, mener jeg. Ja, nå er det jo mellomformat. Nå, ikke sant? Fullformat er jo egentlig ikke skikkelig dårlig. Fra spøk til alvor da. Vi er egentlig litt forbi den biten. For hvis du ser på Olympus nå, og hvis du ser på Fujifilm, du må ikke ha fullformat for å få fantastisk bra bildekvalitet. Du får fantastisk bra bildekvalitet med Micro Four Thirds, APC. Som vi sier, det beste kamera er jo den du har med deg. Så hvis du har et kjempesvært full-frame-system som du ikke tar med deg, og du går tilbake til å bruke mobilen din, så er jo ikke det beste kamerasystemet da. Nei. Det beste kamerasystemet er jo det du har med deg. Mm. Så derfor vil jeg si at kamerasystemet som Fujifilm og Olympus er også fantastisk bra. Ja. Så det er viktig å ikke dømme systemet ut fra sensorstørrelse. Og noe av det som gjør at det blir lettere og greier å ha med seg, er det ikke nødvendigvis det at selve kameraet er så mye mindre, men det er heller det at optikken er mye mindre. Og lettere og rimeligere, selvfølgelig. Absolutt. Men ikke nødvendigvis noe dårligere. Nei. Jeg går fortsatt rundt med første generasjon X100 rundt halsen, for eksempel i dag, så hadde jeg den på vei til og fra jobben. Og den har jeg printet bilder på over en meter med 12 megapiksler. Ja. Det går helt fint det. Og det er jo et kamera som er et perfekt eksempel på hvor bedre du kan gjøre med firmware upgrades. Men det er fortsatt treigt i forhold til moderne ting også, men det er et eller annet koselig med det. Det er first gen. Det er veldig koselig.
Veldig, veldig bra. Vi kan jo snakke om dette her i timesvis, ja. Men nå skal vi over på ukens anbefalinger. Og det er jo at vi kommer med en eller annen anbefaling. Det kan være om det er en annen podcast, en fotograf man burde sjekke ut, en YouTube-kanal, egentlig hva som helst. Er det noen av dere som har noe line-up? Jeg har en anbefaling som jeg har veldig lyst til å dele med dere, og det er prøv Panasonic S1. du tok egentlig min, du nå. sier Panasonic om masse. Helt upartiske Panasonic. Panasonic blir glad nå, vet du. Jeg prøver ikke å følge en kontrakt nå, altså jeg er helt ærlig. Det er et fantastisk kamera. Jeg vet at det er veldig mange som er avventende på den, og de venter med at det kommer test og sånn, men helt seriøst, dra til nærmeste butikk, lån og test den. Har du Canon-objektiver, du kan teste det, Leica-objektiver, du må bare teste det. Så ja, det er det jeg vil anbefale. Okay. Jeg er helt enig i det, altså. Det er jo det første fullformat speilløse kamera som har hatt skikkelig bra grep. Ja, det sitter det bra. Det er svært, ok, og det er tungt, men det er deilig. Det er stort og deilig. Det har vært så undervurdert frem til nå, det der med at, at speilet skal være så små og lette. Nja, ikke alltid. Ja, det er litt Sony sin feil, den der markedsføringen. Ja, det er det. Fysikkens love kommer man liksom ikke bort fra oss. Hadde du en anbefaling? Ja, litt sånn i ånden av lagringsepisoden vår, der vi anbefalt en litt sånn light-nerdete podcast, så vil jeg nå anbefale en skikkelig nerdete podcast med stor advarsel om at dette er for skikkelig nerder. Den heter Omega Tau. Den er forstått både på tysk og engelsk. Så hvis man kan tysk også, så får du enda flere episoder å høre på. Det er en tyskere som lager det. De stort sett sånn veldig tekniske episoder, som er veldig, veldig lange, om teknologi, vitenskap, mye sånn fly og flyindustri og romfart og sånne ting. Ingeniørkunst og data og IT. Veldig, veldig gøy hvis man er den typen og synes det er innenfor. Da har jeg tenkt, mens han stjal min anbefaling, så... Jeg kom på akkurat at jeg driver jo og ser på muligheten for å kvitte meg med abonnementsløsninger. Ja. Så da har jeg i det siste lekt meg veldig mye med DaVinci Resolve 16. Ja. Så da vil jeg anbefale det hvis man skal ha et videoredigeringsprogram. Det som er veldig kult med DaVinci Resolve er at man får en light-versjon som egentlig er ganske full-fledged, vil jeg si, gratis. Ja. Og fullversjonen koster noe 3000 kroner eller noe sånt. Så, men hvis du prøver en S1H som Arash, nei, S1 som Arash har anbefalt og skyter 10 bit der, så må man konvertere dette på RORES først, ja. Hvis man har gratis versjon. Da vil jeg anbefale noe som man burde abonnere på. Veldig spennende, Robert. Det er en nettside, man har sikkert sett reklamene på det, hvor det er liksom filmregissører og sånt som kommer med sine tips og triks. Det er masterclass.com. Jeg kjøpte et årsabonnement der, som man gjerne kan spleise på. Vi hadde et sånt filmkollektiv hvor alle liksom spleiser på et årsabonnement der, og så er det kurs, videoer om absolutt alle emner du kan tenke deg, og det er noe der for absolutt alle. Jeg har hørt mye godt om Masterclass, så at de gjør det litt annerledes enn de typiske læringsstedene. Ja. Og de gjør det veldig bra, veldig forklarlig, veldig forståelig. Og det jeg endte opp med å gjøre var å se på videoer som ikke hadde noe med film å gjøre. Og det var en gammel sjef fra Starbucks, for eksempel, som snakket om business. Mm-hmm. Og jeg synes det var kjempeinteressant, fordi han forklarte det på en veldig forståelig, enkel måte, som gjorde det mulig for alle å få det med seg. Så jeg anbefaler i hvert fall å sjekke ut den websiden og ta og... Ja, for de fotografene som hører på, så har vel Ann Leibovitz laget en masterclass der. Og den var veldig bra. Og du fortalte vel noen, alle de flotte historiene. Ikke sant? Og du har noen sykt proffe filmfolk som er der. Så det vil jeg anbefale folk å sjekke ut. Det var det. Takk gutta for dere stilte opp. Og hvis folk har noen spørsmål om dette evnet, så er det bare å skrive i kommentarfeltet, så er alle fire tilgjengelige for å svare der. Og hvis dere har noen forslag om evner, temaer, gjester vi kan ha på podcasten, så er det bare å skrive det også. Og så er det bare å følge oss på alle sosiale medier, på Facebook, YouTube og Instagram. Og så ses vi neste uke.